Hallo, hallo, dette her er Snippy, og velkommen tilbake igjen til FIFA 15 julekalender. Vi skal ta en kjekk på de spillere vi allerede har fått. Vi har fått Benzema, han er en fantastisk bra spiss. Vi har fått Joao Fran, veldig bra høyreback. Nasri har fått, han er en utrolig bra spiller. Dos Santos har vi også fått, han også er en spiss ifra La Liga, som er veldig bra. Og nå skal vi ta åpne dagens pakke. Men fikk Tadic i går, hvem vi får i dagens pakke, da skal vi ta og finne ut akkurat nå. Ja, og da skal vi ta og åpne dagens pakke. Premium gull pakke, 2500 mynter. Håper jeg får noe bra i dag. Ronaldo kanskje, da har det vært ganske bra. Tviler på at jeg får han, men vi får se hva vi får nå. Der får vi Shirokov, ikke sånn kjempebra spiller da. Gurpegi, Kostil og Shirokov. Ok, jeg får ikke mest veldig bra her, posisjonsendringskort, Kalinski en trener, og Boda kan også en trener. Nei, Shirokov er den beste spilleren i denne pakken her, og jeg er ganske sikker for at ingen så klart å tippe riktig spillere i dag, fordi at det var tre litt ukjente spillere, så jeg tror at ingen har klart å tippe riktig, så det skal bli spennende å se om det er noen som har klart å tippe riktig spillere, men jeg tror ikke at det var noen som hadde klart å tippe riktig spillere i dag, men ja, vi får se, kanskje det. Og da har vi tatt og åpnet den 11. luko i kalenderen, så da skal vi ta og sette han inn på julekalenderen. Shirokov er da en sentral midtbanespiller i Russland. Tusen takk for at du har sett på denne episoden her, og følg med i neste episode i morgen. Ha det bra!